Det med hundkjøring, Sigrid. Hva det som kreves når man skal komme ifra Norge og gå i Iditarod i Alaska? Nå jo jeg kjempeheldig og har veldig mange gode sponsorer. Og for meg så er det helt umulig uten alle de sponsorene som med i dag. Firma fra Nord-Trøndelag, og så er det utstyrssponsorer, men det bare penger og utstyr. NTE, hvem det? Ja, NTE en ganske stor sponsor fra Trøndelag, som Nord-Trøndelag E-verk. Vom og hundemat har vært med meg helt siden jeg landet i Norge. Så her jo en BV-slede, eller jeg hadde to fra Emil Lindhavn og BV. De synes jeg fungerte kjempebra, veldig, veldig fornøyd. Så hadde jeg lupin hodelykt, som jeg synes jeg hadde et helt fantastisk lys. Og det var jo så lystig, sånn at når jeg tok en annen kjører, så slo de av sin hodelykt, fordi min var så skarp at de så bedre hvis de slo av sin. Så har jeg et knallgode kleda fra klattermusen, og de var jo med til takottene. Tror de hadde kjempeartig. Fikk sikkert solgt noen kleda, tenker jeg. Ellers er jeg veldig fornøyd med alt utstyret jeg har brukt. Gran og ekran ser jeg også. Gran og ekran, ja. Det jo filmet til faren min da, som også har vært med helt siden første gang jeg kjørte Iditarod. Så uten trofaste sponsorer så hadde jeg aldri kunnet holde på med det. Og reisen over, hvordan ordner den? Det jo via Travel som har ordnet mest av logistikken på flyreiser. Og det var en sånn kjempelettest for meg, for da synes jeg hadde holdt på nesten et år uten å komme videre på det med flyging. Og så kom via Travel og sa, ja, det kan vi hjelpe deg med. Og så ble jeg bare tatt ut av mine hender, og da ble jeg jo sikkert 100 kilo lettere. Jeg har jo trua på det jeg hjelper meg. Jeg elsker jo å kjøre hunder. Men det er helt klart at jeg klarer meg ikke uten gode sponsorer, og håper at mange av sponsorene blir med videre, og at det kommer nye som også vil være med. Jeg elsker jo det å være hundekjører. Det synes jeg er bare det beste i hele verden. Og min store drøm er jo bare å få kjøre i ditt råd år etter år etter år, og for å kjøre bedre og bedre. Det trengs mye hjelp for å komme seg hit og få til å starte i ditt råd kjørløpet. Og her har jeg hatt to kjempegode handlere, Even og Dris og Anna. Og Anna har gjort kjempemye arbeid og er på Sølve og tar vare på alt nå. Så det, uten masse, masse god hjelp så hadde jeg aldri klart det. Og så er det jo Dok da, som har pakket det på og sydd og ordnet noe, og Dale og Martha og Kent. Og det er helt fantastisk at så mange har lyst til å liksom være med og hjelpe det. Det er jo veldig, veldig gøy å være med da. Å være med på Iditarod sånn fra innsida.